Rock and Roll. Riktig god torsdag, alle værvenner. Ja, tro det eller ei, men det har vært frost i natt igjen. Det var ikke så lenge det varte. Jeg tror det var fremdeles plussgrader i femtiden, men sånn rundt 6:30, da sank det til under null. Helt utrolig. Og det blir jo heller ingen varme dag i dag da. Det blir 16 grader maks. Men det blir i hvert fall sol. Sol og sol, så det er i hvert fall enda noe. Beklageligvis så får vi ikke se om det er sol i San Miguel de Salinas i dag, for det er brutt på sambandet. Jeg håper å få gjenopprettet det til i morgen. Ja, la meg bare se morgenstemningene som endret tok i dag. Ja, som dere ser, bare 16 grader, men skyfritt. I morgen samme temperatur, men litt skyet, og så, ja. Det blir i hvert fall noen dager til det kommer nedbør her. I Stavanger, der blir det et forferdelig vær på lille julaften, og ikke så bra på julaften heller. Det får dere se ganske snart. Stavanger, the most beautiful city. Her er Vestkysten Lokal-TV med en ny værrapport fra Stavanger. I går hadde vi litt tekniske problemer, så den måtte dessverre utgå. Men nå skal vi i hvert fall gjøre det bra i dag da. Vi skal se været ifra Tauferjer. God fornøyelse! Vassøyferjer. Så ikke så lyst ut egentlig der jeg skal. Tauferjer. Det ser trist og grått ut. Er du våken, Gustav? Det er Gustav. Nå befinner vi oss i Bjørheims bygd.
Hva var det mer du ville ha greia på, min kjære venn? Så skal du få det her. Jeg har sitten for mye, ikke riktig på alt, men... Det her juletreet å komme fra. Edelstjernen. Flott natur, flott med fjell. Flott med speilbildet fra Bjørheimsvetnet. Ja, de to siste fine bildene her, de fikk jeg tilsendt mens jeg holdt på å rendre denne værvideoen. Så hvis det kommer enda flere fine bilder, og det er da vel en viss mulighet for at det gjør det, hvis jeg kjenner Ole rett, så kommer det en væroppdatering litt senere og kommer for meg alle bildene. Det blir skikkelig drittvær på litte julaften, og ikke så bra vær på julaften heller. Nå kommer det to gamle værblogger, både den som... skulle vært vist i går og den som hører til å bli vist i dag, og så kommer det et julekort også. Dere får ha en riktig, riktig god torsdag alle sammen. Men ikke før videoen var ferdig rendret, så sendte Ole litt mer opptak fra Strandalandet, så det skal vi først se. Og så er det selvfølgelig ikke riktig at det er VR-blogger som kommer, det er to videoblogger. Ha en god dag. Jeg gjør noe som en fotograf ikke skal gjøre, men jeg gjør det. Dere ser selv, i alle fall du og alle ser hva jeg gjør, som er egentlig ikke sånn som det skal være. Der er den gamle, gode puben Tau. Kei. Riktig god mandag, mine venner, og velkommen til en ny videoblogg hvor vi skal se både på været og på litt av resultatene av finanskrisen og ja, litt forskjellige ting. Så må vi se hvordan UGT har bygd, og vi skal se den minste gaden i Spania. Nei, i hvert fall i Merida. Minste gaden i Spania, det er vel litt sterkt sagt. Men vi starter jo med dette her, den vanlige utsikten fra soverommet mitt da. Der er jo da, som dere ser, ganske fint høstlig vær. Der er kaldt. Der er, ja, i natt så var det minus 2 grader, og nå tror jeg ikke det er mer enn 8-9 grader. Kanskje vi kan få en 12-14 grader i dag, hvis vi er heldige. Men i solen så er det jo ganske behagelig. Jeg kan ikke si noe annet. Jeg er på vei opp til helsesenteret. Her er det utsikt fra veien opp til helsesenteret. Jeg står med kirkegården, rett og slett den massegraven fra Frankotiden i ryggen. Og kirkegården ligger jo rett bak den. Da. Men det får dere ikke se på denne videosnitten.
Det er egentlig ikke så mye å se der. Området er stort sett avsperret. Det er et område som folk ikke liker å snakke om. Det er fremdeles veldig sensitivt. Dere ser det nybygget til fagforeningen UGT midt i bildet der, og så det lave bygget du nesten ikke ser, det er helsesenteret. Helsesenteret er jo ikke noe arkitektonisk mesterverk. Det skyldes jo at det ble avbrutt på grunn av finanskrisen. Det sto faktisk innegjert uferdigt i flere år. Mens UGT, de hadde nok av penger, så de valgte å bygge huset sitt så stygt som dette. Kan du forstå det? Det er jo en forbrytelse. Altså, den arkitekten der, han burde jo rett og slett dra til Stavanger, altså. Der også liker de sånne sinnssykt stygge hus. Nå skal jeg ikke påstå som sagt at helsesenteret er noe fryd for øye det heller. For det var nok planlagt å se litt mer spektakulært ut, men de har jo da brukt de billigste platene tilgjengelig på fasaden, bare for å bli ferige med det. Men gjett om det er effektivt, altså her trenger du ikke vente i ukesvis for å få avtale med fastlegen din. Hvis det er riktig haste, så kan du få en avtale i løpet av 15 minutter, hvis du insisterer på det. Men ellers så får du til en dag eller to etterpå. Og for de fleste så holder jo det da. I Norge snakker de om 5-6 uker for å få en vanlig time med fastlegen. Ja, dette var altså helsesenter og fagforeningsbygge fra andre siden. Utsikt nedover mot byen, mot Merida. Arroyo de San Savan, høyden der som sender antennene for TV blant annet står. Ja, så er vi mer i retning Proserpinaen. Men badeplassen i Merida, den er jo bare nydelig. Men så langt skal vi jo ikke gå nå da. Vi har egentlig ikke tenkt oss noe særlig langt i det hele tatt. Dette er tiltenkt å bli en ny bydel. Men det var finanskrisen som stoppte det. Her har de bygd ut alt, hele veinettet. Ja, til og med midtrabatten i rundkjøringen, eller i krysset inn til veien, kan du se at de har murt opp. Se her. Altså, dette er midtrabatten til krysset. De starter ofte med det i Spania. Gjør veinettet klart, og så bygger de husene etterpå. Og her ligger det altså et veinett som, ja, om det er klart eller ei, det vet jeg ikke. Det ble nå bare stoppt sånn. Akkurat som noen slo av bryteren midt i prosessen. Det var jo tiltenkt å være masse hus her. Både eneboliger og sånne eneboliger i rekke, som har jo blitt veldig populære. Sånn toetasjes, duplets, som de heter på spansk. Og her i dette området skulle det være et kjempedigert handlesenter med Burger King og det hele, masse restauranter. Det skulle ligge på det området som vi ser inn i bildet her nå, bakom det gjerdet. Der skulle det ikke være først og fremst Burger Kingen skulle jo være sånn 24 timer i døgnet drive-in. Helt utrolig svær satsing. Men så kom finanskrisen, så ble det aldri noen ting av det. Men det holder med to Burger Kinger her i byen. Vi trenger ikke mer enn det. Det er helt tilstrekkelig for min del. Jeg synes ikke det er noe særlig godt engang, altså. Så her ser du også litt av resultatet av finanskrisen. Her er det to blokker. Den til høyre, den er nå ferdig og fin. Og den til venstre, den ser jo ut som et kaos. Det er bare et råbygg. Så det er jo veldig festlig utsikt hvis du bor i blokker til høyre og ser inn i den til venstre. Så de har problemer med salget der. Det meste står naturlig nok usolgt. For, ikke sant, du har ikke lyst til å ha den utsikten her hver eneste dag. Sitte og se på dette triste her. Og tenke, å stakker, de sa tap så mye penger på utbyggingen, for det har de nok gjort. Og tavel blir da ikke mindre så lenge de ikke river den eller gjør den ferige. Jeg vet ikke, det blir vel at det blir revet før eller siden, da jeg tror ikke det blir gjort ferig noen gang. Ja, så får vi vel ta oss og se litt på andre siden av veien.
der som skulle ha dette her med handelsenter og Burger King og sånt, det på andre siden av veien i forhold til disse blokkene. Og de ble jo ferdige med litt da. De fikk fullført et par av de nederste blokkene som dere ser der. En av de vel fremdeles ikke solgt i det hele tatt, selv om man til synlåten ferdige. Det står masse sånne skilter for hva som skal skje på denne utbyggingen som ikke akkurat foregår i øyeblikket. Skal vi se om vi kan se litt hva som står på disse skiltene. Det litt vanskelig, men det går vel gjerne an å se at det i hvert fall står Abadias. Så det jo i Abadias dette her. Det jo i Abadias bydelen du finner og den smaleste gaden i Merida. Ja, dette altså det som ble ferigt. Mercadona-butikken, den ble ferige. Og som sagt, noen ganske få av de aller nederste blokkene ble ferige. Dette da rundkjøringen foran Mercadona-butikken, og ja, det står en ganske fin statue midt i rundkjøringen. Foran de blokkene du ser der, var det ment å bygges en rad med blokker til. Du ser det området der er inngjert. Det ble da heldigvis ikke noen ting av, og nå har vist kommunen bestemt at det skal bli park. Så får vi håpe det da, for det er jo mer enn nok huser i denne byen, vi trenger ikke flere. Ja, jeg tenkte bare skulle vise denne herne Hostal Abadias, der som krøllen måtte tilbringe et øyn eller så, når han fikk sånn restrictions, fikk ikke lov å nærme seg. Ja, og vi kom frem til bydelen, til byens trangeste gade. Så her er det ikke plass til en sykkel engang. Og jeg må bøye hoven når jeg går gjennom. Så dere ser hvor han ligger i forhold til disse kjente bygningene i Abadias bydelen. Ja, nå skal vi jo rett og slett bare sette oss ned her på Pesterejo og redigere denne her video- og værbloggen. Hadde egentlig tenkt oss på Abadias-baren, men den har da tydeligvis stengt. Så her 14 grader er det beste vi får i dag. Det er ikke mye å skryte av. Men Hola amigos. Ja, hvorfor ikke lage en ny videoblogg? Jeg har blitt spurt om å vise disse her trimforeldre lekeplassene i Merida. Det er jo mange av de. Denne her er rett med siden av der vi bor. Så nå skal jeg ta og demonstrere de forskjellige apparatene. Det er litt flaut. Ja, få nå opp farten da. Det er ikke sånn det skal gjøres. Ja, det tar litt tid å få rytmen på det. Ja, det er litt flaut. Jeg skal vise alle sammen. Eller ikke alle sammen. Jeg skal vise en del av disse forskjellige apparatene som finnes i Trimforeldreparken. Sånne parker er veldig vanlige i Spania. Det er rart at ikke det er vanlig i Norge. Ja, det er ikke noe særlig varmt, så å legge meg ned her, det har jeg ikke lyst til. Men dere skjønner poenget, og det er en del andre apparater jeg ikke har vist heller da. Nei, det er fint vær for så vidt, men det er ganske kaldt. Det er ikke mer enn 15-16 grader. Nå skal vi ta en tur nedover langs Albarecaselven.
Sånn, etter normalen for årstiden så skulle det ikke vært mulig å ha gått i elveløpet, men det har ikke vært normalt med regn i høst, ikke i det hele tatt, det har nesten ikke regnet. Så til og med en som ikke hater, eller jeg som hater regn så mye, begynner nesten å håpe på at det skal komme litt regn. Og få fylt opp en balsen i det minste. Men la det komme om natten når vi sover. For vi hater jo virkelig regn. Ja, nei, her er det bare en tur nede ved elven. Ifra Aquaducto Los Milagros, som dere nettopp så. Og ned til Aquaducto San Lázaro, som denne videoen kommer til å slutte med. Kaffebloggen, en alternativ blogg om kristendom, politikk og annen overtro. Kaffebloggen hver dag på YouTube, klokken 12.